Siste værrapport fra både syren sørlig bris, stille skyet og temperaturen er pluss 2 grader. I Norge så har vi jo denne naturen som er så vakker at man kan like gjerne reise innlands for å oppleve vakker natur. Spektakulært! På vei opp mot Bodø så passerte vi OL-byen Lillehammer. Og så passerer vi akkurat nå straks Røros. Gammel gruveby i Norge, Trondheim. Helgelandskysten oppover til Saltfjellet med Svartisen og flyr over Fauske og inn mot Bodø. Ja, man blir jo veldig stolt ut av at dette er landet sitt. Det er en fantastisk flyjobb og sannsynligvis den beste 23-20-jobben i hele verden, det sier jeg.